La oss gå neste. Hva er dette for et sted? Venterommet. Ja. Og hvorfor er jeg her? Nei, du venter vel da. På hva? Nei, det vet jo ikke jeg. Nei. Jeg skal bare sitte og vente da, eller? Nei, du skal fylle ut et spørreskjema. Ja. Skulle du det? That's it, eller? Hæ? Det er det. Nei, det er bare forsiden det. Fyller du de, og så leverer du på kontor 660, rett opp i gangen her. Ja. Du, jeg vet jo ikke hvor 660 er. Hei. Du. Hallo? Ja. Var det ikke du som var borte også? Jo, bare slå deg ned, du. Ok. Jeg har fulgt ut her. Jeg tror det skal være alt. Åja, du har fulgt ut de, du, ja. Ja. Ja, men det trengte du ikke. De her kan du bare hive. Du, vi har det ganske travelt her, faktisk. Så det er veldig fint hvis du bare går videre til neste kontor. Klarer du det? Ja. Ok. Søknadsskjema, har du det? Han forrige sa jeg ikke trengte det. Kommer du her uten søknadsskjema? Jeg vet jo faktisk ikke hva jeg søker på engang. Vet du hva? Dette her gidder jeg faen ikke. Nå går du til 662. Han tar seg av sånne jævla idioter som deg. Kom an! Ja. Herregud. Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. I hear him chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys. Man's so tough, but... Den døren er låst. Ja, hvor faen skal jeg gå da? Jeg bare gå tilbake til venterommet, du. Kan du si meg hvorfor jeg er her? Føler du at du fortjener noe på videre? Ja. Seriøst? Ja, vi er jo ikke helt urimelige heller. Men alle som er her nede, de er av en grunn. Hva skjer hvis jeg går inn døra, da?
Vær så god, neste!